观感觉。Kompatibel med hos dere. Og det en veldig stor forskjell fra en Tesla til en Leaf eller til en Apple eller en Golf. I dagens elbilmarked så det stor forskjell på hvor mye strøm du kan ta på boksen. Det viktig å vite når du skal kjøpe eller utforske bil, hva slags lademuligheter har bilen. Dette vært mer naturlig enn å fylle på flytende inn i bilen. Enkelt og greit. Så men vi forstår at det kan være litt mye, og vi her også for på 10 år. Så kan dere kjøpe til dere en ladeboks da, og bli med på tjenesten og være med å betale når dere faktisk begynner å bruke den. Altså ikke før. For det skjønner jeg. Det noe dritt å betale for strømmetanelen i listen når du ikke betaler bensin selv til 20 kroner.